Jeg nevnte innledningsvis det første bildet. Hvem er det som kommer hit og som da gir og som bærer bud om at det er kvalitet i de produktene vi har? Men vi har noen utfordringer i Troms. Vi har noen utfordringer til at vi har store områder belagt med vernebestemmelser. Vi må få til turisme og reiseliv hvor vi faktisk får utnyttet det arealet vi har i Troms innenfor en sånn reiselivssammenheng. Vi må gjøre det på en bærekraftig måte, men her er det altså mulig å tenke nytt, og her har Høyre allerede fremmet forslag i Stortinget som skal legge til rette for det, og her er det altså mer å gjøre. Vi må markedsføre mer. Vi har formuleringer i stortingsprogrammet om at hurtigruta skal, altså hurtigruta som produkt, er viktig. Det er viktig som innfallsport til Norge for masse turister, men hurtigruta er også viktig for å skape ringvirkninger for reiseliv og aktiviteter på stopp, eller på hele ferden fra Bergen og til Kirkenes. Og reiselivet representerer i dag faktisk flere arbeidsplasser i nord enn jordbruk og fiskeri til sammen. Det er faktisk verdt å merke seg. Altså, reiselivsnæringen representerer flere arbeidsplasser enn landbruk og fiskeri til sammen. Det er for mange en ganske sånn sjokkerende opplysning, men det forteller at næringen er viktig, og da må vi også sørge for å ta vare på den og videreutvikle den til beste for oss alle fremover. Kraft og energi, ny fornybar, det er kanskje det tredje området hvor vi kan spille global, eller hvor vi har en viktig global rolle å spille. Altså verden etterspør olje og gass, men verden etterspør også renere energi. Og da er vi altså i en landsdel hvor vi har alle muligheter til å produsere med vind og med tidevann og med vann eller med vannkraft. Og her må vi altså legge til rette for at vi skal kunne utvikle og utnytte de ressursene som vi faktisk har. Andre aktuelle saker, vi har vært inne om forsvars- og sikkerhetspolitikk, vi har vært inne om frivillig sektor og rammebetingelser. Jan Tore sa det han sa i går i forhold til momsfritak for frivillige organisasjoner. Det er kjempeviktig, vi har en kjempegod sak der, regjeringen har overhodet ikke levert, og her er vi altså skikkelig på offensiven. Og så blir det viktig at vi også som parti kan si noe om betydning av kommuner som velferdsprodusenter eller som tjenesteprodusenter. For skal det være attraktivt å bo og virke i nord, så må også folk vite at i den